Her står du med vinneren i masterklassen, Christer Dramstad Aas. Gratulerer så mye. Tusen takk. Hvordan var ferden? Den var egentlig helt perfekt. Vi hadde helt riktig vind hele veien, så jeg tror vi slo fire ganger, så det var veldig, veldig behagelig seilas. Andreplass i fjor, førsteplass i år, det må jo være kjempedeilig å ta steg opp. Ja, det var veldig behagelig, altså. Jeg har så fint mannskap, vet du, så da går det av seg selv. Hvem er mannskapet ditt? De vil gjerne bli nevnt. Det er Knut der nede, og så er det Ole, og så er det Terje som da er innleid kokk for øyeblikket. Så vi er bare oss fire, da. Hvor mange ganger har du vært med i ferderen? Jeg tror det er 8. eller 9. gangen nå, ja. Og første seieren? Første seieren. Ekstra godt å gå på premieutdeling i dag. Ja, det er helt sikkert. Gratulerer så mye, ha en kjempedag. Tusen takk skal du ha.